dette er et nytt landemerke som virkelig skal sette oss på kartet nå, og ikke minst i lang tid fremover. Ja, kjekk. Fin arbeidsplass. Ja da. Midt i havgapet i Sunnhordlandsregionen på Vestlandet ligger øya Stord. Siden 1919 har bedriften som i dag heter Kværner vært en hjørnestein i lokalsamfunnet. Først som sildeoljefabrikk, senere som skipsverft, og siden midten av 70-tallet en ledende leverandør av olje- og gassinstallasjoner. I mer enn 40 år har gamle Goliat gjort jobben sin godt. Men tidene endrer seg, og nye verktøy trengs for å kunne opprettholde konkurransekraften ute i verden. Kranen, som har fått det passende navnet Storen, er nå reist og vil være et helt sentralt redskap når fremtidens plattformer skal sammenstilles. Dette er ikke bare en kranmannskip, dette er på en måte Rolls-Royce innenfor Goliat-kraner. Det er et sunnhetstegn på verftet. Jeg er veldig kry over at de går til den der anskaffelsen av en virkelig mammutkran, altså. En trekker til seg også flinke folk, tilflyttere, som ser at verdien av at du kan ha en interessant arbeidsplass i et kvernersystem, for så vidt også de andre bedriftene i regionen, men samtidig at du kan ha et godt liv med god natur og sjø og fjell og sånne ting. Jeg tror den kombinasjonen er attraktiv for mange og gjør at de ønsker å jobbe og være og bo i et sånt samfunn som Sunnhordland er. Den gamle kranen gav begrensninger både i løftekapasitet, i måten vi håndterer ting på, og ikke minst i bredden og arbeidsflaten. Så nå har vi åpnet en helt ny verden i forhold til å bruke verktøyet vårt til å sikre og understøtte leveransemodellen vår. Og så endelig en novemberkveld i 2013. Du snakker om hjørnesteins bedrift. Men der har du prototypen. Vi driver tøff internasjonal konkurranse. Det er ikke noe Norgesmesterskap eller Europamesterskap. Dette her er beintøff verdensmesterskap. Vi konkurrerer med land og plasser som har betydelig lavere kostnadsnivå. Og da er vi nødt til å ha det beste verktøyet, slik at vi er i stand til å møte den konkurransen. Fantastisk å se at det går på plass, og se kranen ferdig montert i full størrelse.